Hei, velkommen til Steven fotballkanal. Med meg har jeg en tidligere landslagsspiller, en midtbanegeneral, en ballkunstner. Og for meg så er han en legende. Ta vel imot Erik Mykland. Og i tillegg så har vi med oss IK Start gatelag. For meg har jeg da Kim André. Kim, kan du beskrive Erik Mykland med tre ord? Legende, mitt idol innen fotball, ja. Og Norges beste fotballspiller, jeg vet ikke, det er mine ord. Ja. Foran meg så har jeg da en spiller fra gatelaget til Start, og Jonas, veldig hyggelig at du stiller opp på dette innslaget. Ja, det er bare hyggelig. Ja. Og du, vi har vært heldige i dag å kunne få invitert selveste legenden Erik Mykland på dette innslaget. Ja. Ditt fotball-challenge. Så hva kan du si? Kan du si tre ord om Erik Mykland? Ja, først og fremst er han jo en stor legende for Start. Forbilde. Litt før min tid, men alligevel, man har jo fått med seg det ene og det andre. Så han er jo et forbilde, ja. Legende og fantastisk fin fyr. De få gangene jeg har fått prate med, så er det jo bare positivt og hyggelig. Og, ja. Så, legende, fin fyr og forbilde. Fantastisk. Yes. Hjertelig velkommen. Jeg har vært veldig heldig og fått mulighet til å invitere selveste Erik Mykland til dette innslaget. Med litt forberedninger. Så jeg starter med å kanskje klappe for det. Erik har bestemt seg for å sette den til venstre nede for Erik. Da er det venstre opp. Venstre oppe for Jonas. Ja, dette er VM 2014, Tyskland-Argentina, 1-0. Vi har
av Götze, demper med brystet, avslutter med venstre, før ballen spretter I bakken ved hjørnet av venstre 5 meter. Det Ørja som skal først ut I aksjon, og det da vi skal prøve å gjenskape fra VM 2014, hvor Tyskland mot Argentina, hvor Mario Götze demper med brystet, tar han på helvolley med venstre benet, men ned til på venstre side på mål. Ok, så får vi se. Kruse frispark indirekte utenfor venstre 16 meter. Kruse kører ballen opp I høyre kryss. Kan jeg? Åh! Bra skudd, Jonas! Får den her sånn. Ja. 1998, Frankrike-Brasil 2-0. Høyre corner, kort innlegg. Zidane heldig I mål fra 5 meter, nærmeste stolpe. Hva fingeren da? Ja. Håper det Maradona sin hens. Hva har vi her? Å oh, nei! Nei, det var Bankers! Nei, å nei! Jeg måtte ta den! Littes til venstre side. Har du sin høyre man sitter da? Nå det treffer ikke gjennom den! Hvem tror du satt den? Bra, Kim? Det VM 2018, Portugal mot Spania. Det Cristiano, direkte frispark, 18 meter for mål. Hei igjen, her foran meg så har jeg en kollega som heter Ørjan, og har vært med på dette innslaget I dag. Takk for innsats I dag, Ørjan. Hyggelig. Kan du beskrive det, tre ord om Erik Mykland? Ja, han hva skal jeg si, han gøy å være sammen med. Så han flink, med flink til fotball. Han jo det. Selv om jeg gjerne ikke det gikk hei som han ville I dag, men nei, så han, jeg vet ikke, han jo kreativ og kul, og en
god trener. Ja. Tusen takk for det. Takk. Ja, så hei igjen. Her står vi sammen med Thor. En som har støttet og hjulpet med veldig mye. Og han har vært med i innslag i dag, og matchvinner. Ja, gratulerer med matchvinnermålet. Det var deilig, det var revansj etter den forferdelige straffen som Rekdal tok her i 98. Så han gikk litt høyt og litt helt feil vei. Ja. Men hadde sola i ryggen, så det er vanskelig å skyde med sola i ryggen. Det vet jeg jo alle. Ja, spørs det. Kanskje vil du gjøre det innslaget litt mer spennende? Kanskje, ja. Jeg håper det. Men du, Thor, kan du beskrive Erik Mykland med tre ord? Det er vanskelig å bruke bare tre ord, så jeg må bruke litt flere. Tenker at fotballspiller, tenker jeg leken, ja. Ambisiøs, profesjonell. En god mix av ja, både denne kjærligheten til spillet, som jeg husker jeg leste noen intervjuer med Erik når jeg var liten, og da påstod at han aldri trente. Ja. Men han spilte bare fotball 10 timer til dagen. Såpass, ja. Ja. Wow. På kjempeseinsbyra i Risør. Ja. Så jeg tror kanskje det er nøkkelen, at han faktisk leker og har det gøy. Og så har han jo hatt et driv som gjør at han fortsetter og synes det er gøy. Og du ser jo enda, når vi, kanskje ikke akkurat i dag fikk han vise alt, men når vi har spilt noen kamper ellers, så er han jo servitøren med stor S enda. Ja. Ingen tvil om at han er ballkunstner. Takk for det. Jeg vil benytte anledning til å takke for innsats i dag. Så supplerer jeg meg at han, for min del, synes jeg at han, i tillegg å være profesjonell, så synes jeg at han er veldig jordnær. At han er stille og får innslaget med å bidra til for spesielt gratelaget. Så det skal han for. Han er en fantastisk snill og hyggelig fyr. Absolutt. Takk skal du ha.